God morgen. I dag har jeg en fantastisk dag, og i dag har jeg også da julemøte med Torgeir. Og det er julemøte hvor vi går gjennom litt året vi er i ferd med å legge bak oss, og ser fremover hvordan vi tror verden ser ut, og legger litt planer, og ikke minst da har jeg alltid en personlig del hvor vi gir litt tilbakemeldinger på hvordan vi synes samarbeidet har fungert, hva vi kan bli bedre på. Ofte også er det en relativt kritisk gjennomgang av alle nye prosjektene vi har launchet. Jeg synes det er veldig hyggelig. Så egentlig så er, synes jeg desember er en veldig fin måned. Men du og Torgeir har en veldig koselig greie når du møter siste gang før nyttår. Ja, siste julemøte som vi kaller det, så får jeg alltid et brev fra Torgeir. I mange år var det håndskrevet, nå skriver han det på maskin av praktiske grunner. Og der oppsummerer han på en veldig personlig og fin måte både businessåret og ikke minst året mellom oss, altså relasjonen vi har. Og vi har jo holdt sammen og jobbet sammen i snart 30 år. Det synes jeg er veldig fint. Dere er beste kompiser, er det lov å si det? Torgeir hadde nok aldri vært venn min hvis vi hadde møttes på skolen, og jeg sier at du skal ikke gjøre business med venner. Men jeg var heldig å få Torgeir som både businesspartner og venn i godt voksen alder, og det synes jeg har vært veldig hyggelig. En av de jeg stoler aller mest på, og en av de jeg har enormt tillit til når det gjelder å korrigere meg. Og det trengs jo, Simen. Vi trenger alle bli korrigert. Litt sånn som jeg korrigerte deg i dag, når vi hadde liksom runde 1 i planlegging. Du begynner jo å planlegge når du setter deg i bilen på morgenen. Det er litt sent. Alt begynner med. Tenk først, og så handler vi. Jeg har følelsen at i dag blir veldig mye sånn lærdom. Hver dag med meg er lærdom for deg. Du har Norges best betalte lærer, men du må motta og ha et åpent sinn for å lære. Jeg kan bli bedre på mye, altså. Tenk på det. Nå er det først en del uplanlagte videoer som kom fra deg, som vi skal ta, som vi skal skyte her på sommer også. Mr. Herman! Faen for en legende! Nå skal jeg inn her spise, ha et intervju. BG, så vil du være her og spise. Og med deg, hva driver du med? Nei, jeg skal møte deg også. Og så lager jeg en liten vlogg nå. Gjør du det? Ja. Vi kjører vlogg i dag, det var jo helt nylig. Får jeg være med på vloggen? Du får være med. Med. Fy faen, det er en ære å være med på vloggen. Ja. Har du tatt julefrisyr? Altid. Du gjør det? Det er deilig. Gjør det selv? Nei. Dette er 2,5 timer da, med frisør som jobber. Og skyld. I know I'm lucky man, but I don't feel lucky man. Why can't I feel what I know? Still ain't got what I wanted, man. Same cause, same suffering. I know I reap what I sow. Hvem er ditt forbilde? Mitt forbilde er meg selv om 10 år. Kanskje mange flere skulle hatt det forbildet. For hva blir konsekvensen av det? Det viktigste du kan gjøre er da å investere i deg selv. I å bli en bedre utgave av deg selv. Som meg om 10 år er svaret. Hva er forskjellen fra Petter nå, Petter om 10 år? Hva tror du hovedforskjellen blir? Nei, det er en bedre utgave av meg selv. Bedre kondis? Nei, det går ikke på det fysiske. Det kommer jeg til å forsøke å vedlikeholde. Men det går uansett på en... Der går naturens gang, liksom. Jeg håper at jeg er blitt bedre og snillere og rausere. Så det er mange ting jeg kan bli bedre på. Hvor viktig er matte for suksess? Nei, jeg tror først og fremst at du bør ikke være noe matematisk geni for å ha suksess. Men du må ha kontroll på tallene dine. Hvis ikke du er god på det, så må du skaffe deg å få med en som er god på det. Jeg har alltid selv vært veldig opptatt av tall. Ikke de liksom kompliserte tallene. Mitt liv har egentlig handlet om at businessen jeg driver med, den kan jeg gjøre basert på en enkel kalkulator. Dette er kalkulatoren. Det er pluss og minus. Det er gang og dele. Så var det en som fortalte meg, hvis du snur den sånn, så blir den langt mer avansert. I de fleste business jeg har holdt på med, så har jeg aldri snudd og hatt behov for dette. Men jeg har ofte hatt behov for dette. Jeg tror på at det enkle kan være det geniale. Du bør ikke ha en sekser i matte. Det er helt andre ting som er avgjørende i business. Nei, nå begynner julas ofte hyggeligste møte. Det har vært litt både og. Hvor vi oppsummerer... Ja. Det er brevet jeg får på slutten. Hvor vi oppsummerer året som har gått. Og i år så har det kanskje aldri vært mer å snakke om. Og det lover også godt.
der styremøtene, hva dere egentlig driver og snakker om på de? Det mange styremøter. Siste nå, da snakket vi om juleomsetning og hvor mange som egentlig da bor på hotellene våre selv i jula. Og det betyr også at det er overraskende mange som selv på julaften tar inn på hotell. Sannsynligvis er det kanskje fordi de tenker, her kan vi sove godt og spise godt og ha det hyggelig, i stedet for å sitte kanskje en eller to hjemme, eller kanskje du er alene. Og så var vi innom en del enkelthotell, og så snakket vi litt om hvordan vi tror det blir i 2024. Veldig mye av dagen min handler jo om ulike typer møter. Det bør ikke alltid hete styremøter. Interessant med det er at jeg synes veldig mange av møtene er veldig spennende, og mest av alt er det sånn at man møter så utrolig mye bra folk. Flinke og bra folk. Klokka 3:30, og nå skal jeg hjem og gjøre det vi kaller housekeeping. Det handler om å ta inn alt av mailer og svare på det jeg må svare på, og ta de telefonene jeg må ta, som jeg ellers ikke får tatt. Og så skal jeg sette meg ned og finpusse på en tale jeg skal holde i kjerka klokka 6. Moro fra det står opp om morgenen til du legger han kveld. Apropos nerver i stad, kjenner du ikke nerver nå, eller? Jo, nå kjenner jeg nerver. Fint du minner meg på det. Jeg tenkte det var fint du minner meg på. Ja. Fantastisk fint å komme her til Frogner kirke og starte julehøytiden med alle dere. I år har jeg lyst til å starte litt personlig. For i år har det skjedd en veldig fin ting i livet mitt. Jeg har blitt bestefar. Det å bli bestefar, det er faktisk helt spesielt. Jeg skal vel ikke si det, men det var nesten hyggeligere å bli bestefar enn å bli far. Verden har endret seg det siste året. Norge har endret seg det siste året. Mange kjenner og vil lese om det på uro rundt. Det er usikkerhet i alt fra strømpriser, matpriser, renter. Og jeg vet at mange har det mye tøffere nå. Jeg håper likevel at den tiden vi nå går inn i kan gi et kime av lys for alle, også de som har det mørkest. Ta vare på hverandre, ikke bare i jula, men også etter jul. Ta vare på naboene, på kollegaen, på tanta di, på bikkja di. Forsøk å finne ro sammen i en urolig tid. Og jeg ønsker deg hele mitt hjerte, alle sammen, en riktig god jul.